har altså bedt sivile nord i Gaza om å evakuere til sør. Det dreier seg om rundt 1,1 millioner mennesker. Og Yama Wolasmal, er det noen som helst hjelp som venter de mange som nå flykter sørover? Det er det som er problemet i Gaza. Det er dessverre veldig lite hjelp å få. Dette var et sted som før krigen ble beskrevet som en pågående humanitær katastrofe etter over 16 år med israelsk-egyptisk blokade av 2,3 millioner mennesker som ikke fikk inn de mest nødvendigste matvarene, nødhjelpen de trengte, medisinene de trengte. Nå har Israel den siste uken bombet Gazastripen med 6000 bomber. Situasjonen er forferdelig. Folk vet ikke hvor de skal gjøre av seg. Nå må halve befolkningen beveger seg sørover. De mangler tak over hodet. De sjekker inn på FN-skoler for å søke dekning. Mange oppholder seg under åpen himmel i nærheten av sykehus i håp om å slippe unna de israelske bombene. Ja, Israel får sterk kritikk for å stenge grensen, men også Egypt holder grensen til Gaza stengt. Hvorfor får ikke de kritikk? Ja, det er jo et veldig, veldig godt spørsmål, men det skaper sterke reaksjoner mange steder. At israelerne er jo i kamp, i krig med palestinerne, men egypterne er jo både araber og muslimer. Hvorfor hjelper ikke de til? Den egyptiske presidenten har sagt at han akter å slippe inn nødhjelp. Nødhjelpen skal komme inn fra den egyptiske siden av grensen, men han vil ikke la palestinerne slippe ut av Gazastripen. Hvorfor har vi ikke fått vite, men at han ikke gjør det, det skaper sterke reaksjoner.